Da skal jeg få ønske dere hjertelig velkommen her til TV Øst Fredrikstad. Mitt navn er Kristin Jaren, og jeg er programleder her i dag. Og med oss i studio har vi Oddvar Linkas. Og vi, Oddvar, vi skal fortsette fra forrige program om nådegavene. Ja. Vi skal da ta for oss, i dag skal vi ta for oss tydning av tunge. Jeg har enkelte ganger hørt at den samme personen har kommet både med tungetalen, og så tyder han det selv. Ja, det er jo liksom et bibelsk mønster også, egentlig. Og jeg nevnte det i forrige sending også, det som står i 1. Korinterbrev 14, vers 13. La derfor den som taler med tunger be om at han må kunne tyde det. Mm. Så det er helt bibelsk. Men det er, personlig så synes jeg det er bedre hvis en kommer med tunger og en annen tyder. Mm-hmm. Det er jo litt mer stadfestelse for den som har tungene og det også. Ja. Så det er jo litt spesielt det, akkurat det spørsmålet der. Men hva når det kommer et budskap og det ikke blir tyda? Ja, det var også Paulus klar over at sånn var i den tida der også. Akkurat. Og da slo han ikke ned på den som hadde tungebudskapet. Og han slo heller ikke ned på den som ikke tyda, egentlig. Mm. Men han sa det at dersom det ikke er noen som kan tyde, da kan han tie i menigheten, men tale for seg selv og for Gud. Mm. Og i det skriftet så ligger det nok en god del for... Jeg har hørt at det skal kunne oversettes, men dersom det ikke er tydning, altså at det ikke er noe som skal tydes. Akkurat. Og da er tanken på at det kan være det som vi kaller lovprisningstunger, bønnetunger, sånn som vi nevnte forrige gang, det du fikk den dagen du ble åndstøpt. Ja. Så det merker du, vet du, når du kommer i møte, du blir inspirert og det flyter over. Mhm. Så kan det er ikke sikkert det er budskap da, det kan være lovprisning og sånn. Mm. Og det hender jo også at det blir tyda, men det er ikke alltid. Nei. Nei. Men så, det er ikke alle som har disse nådegavene. Nei, det er ikke det. Men jeg tenkte, du snakket om hvorfor er ikke alle som blir tyda. Det er jo hindringer her også, vet du. Dette er jo i den åndelige verden som dette skjer. Ja. Og hvis det ikke er en åndelig kontakt mellom den som har tunger og den som eventuelt skal tyde, så er det veldig vanskelig å tyde da. Mm. Det er jo det. Ja. Og den som vanligvis har tydninger da, kan være ikke i rett stilling akkurat i øyeblikket for å motta det. Mhm. Og derfor har du sikkert hørt i møtene at hvis det er noen som har tydninger, så kom med den. Ja. Ikke sant? Ja. Og så for det hender at hvis ikke den første tar tydninger, så kan det hende at den blir gitt til andre for at budskapet skal komme fram. Ja. Men det kan være hindringer der. Mm. Og det kan være sånn at faktisk ingen er til stede som har tydningens nådegave. Men da kommer jo spørsmålet, hvorfor gir da Gud et budskap? Ja, ja, ikke sant? Ja. Så det vil alltid være noen spørsmål der som er veldig vanskelig å svare på. Det kan jo hende at han gir budskap likevel, for at menigheten skal våkne opp, for at det er viktig at vi søker åndelige nådegaver, så vi kan tyde budskapet som kommer i menigheten. Ja. Ikke sant? Ja. At Gud tillater det for å skjerpe. Ja. Så det er mange årsaker. Men tilbake igjen da til, kan alle få disse nådegavene? Alle har jo ikke de åndelige nådegavene. Nei. Det vet vi jo. Tunge, tydning, profetisk gav og så videre. Men de er oppmuntret til å søke dem. Mm-hmm. Søke dem. Taler vel alle med tunger, står det i 1. Korinterbrev 12. Mm. Kan vel alle tyde dem, men streb etter de beste nådegaver. Jeg vil vise en enda bedre vei. Ja. Kan vel alle tyde dem? Tar vel alle med tunger? Så det er en kjensgjerning. Men jeg vet at mange har brukt det skriftstedet der, at tar vel alle med tunger? Så har de brukt det skriftstedet og sagt at jeg er åndstøpt, fordi selv om jeg ikke tar med tunger.
Ja. Men da vi inne på det området som vi var inne på forrige bibelundervisning her, at åndens dåp fører med seg en tegn der mennesker taler med tunger, som et tegn på åndens dåp, som blir tungetalet du kan bruke i enrom, du kan bruke det i menighetssammenheng, under bønnesamvær og, og når du priser Gud, mens nådegave til å tale med tunger er en annen. Men når vi snakker om dette her, så kan vi jo med en gang ta med oss det å tale profetisk, ja. For det er på en måte i samme kategori. Det er i samme kategori, for vi leste vel forrige gang at dersom du taler med tunger, og også det blir tyda, så har den samme verdien som profetisk tale. Ja. Og kan du fortelle litt om forskjellen på... Det er jo flere steder i Gamle Testamentet også, som snakker om profetisk tale. Og det står at Guds ånd, den kom over dem, og så talte dem profetisk. Og i 4. Mosebok 11 så står det, da steg Herren ned i skyen og talte til ham. Han tok av den ånd som var over ham, og det var over Moses, og la på de 70 eldste. Og det skjedde da ånden hvilte over dem, da talte de profetiske ord. De hadde vært oppsetsige mot Moses, og Moses visste ikke hvordan han skulle komme ut av den situasjonen. Og så sier Gud, samle dem sammen, så skal jeg gjøre et under. Og så begynte de å profetere, og da var de på linje med Moses. Ja. Ja. Og også, når en gutt løp av sted og meldte til Moses at Eldad og Medad taler profetisk i leiren. Så det var helt naturlig at det kom en profetisk ånd over dem, og de talte profetisk. Men i Nytestamentet da, så taler mennesket profetisk som en åndens oppenbarelse, eller en spesiell gave. Og jeg tenkte på Philip, han... evangelisten Philip, ja. Han hadde 4 ugifte døtre, ja. Og de hadde profetisk gave alle sammen. Ja. Ja. Men kan dine nådegaven misbrukes? Ja, den kan misbrukes, og det er veldig spesielt det er her. Så hvis vi ser på Jeremias i Gamle Testamentet, 14. kapitlet, Herren sa til meg, løgnprofeter, profeterer i mitt navn. Jeg har ikke sendt dem, og ikke gitt dem befaling, og ikke talt til dem. Løgnsyner og falske spådommer, og tom tale, og sitt hjertes svik, profeterer de for dere. Og Jeremia 27, jeg har ikke sendt dem, sier Herren, men de profeterer løgn i mitt navn. Derfor må jeg drive dere bort, og dere må gå til grunne, dere og de profeter som profeterer for dere. Altså, nådegaven den er, til å tale profetisk, den er jo veldig spesiell da. Fordi at den kommer på ditt eget morsmål. Ja. Og da er veldig, da har den menneskelige tanken lett for å snike seg inn. Menneskelige ønsker. Ja. Ikke sant? Ja. Du har ikke lyst til å reise deg opp og så si at så sier Herren, du skal dø, liksom. Nei. Nei. Så det blir sånn at din egen tanke kan overstyre der. Og da kan det bli feil. Så derfor så står det jo et sted at den som har profetisk tale, han skal bruke det ettersom han har tro til. Akkurat. Ja. Ja. Så der må man være sikker. Ja. For det er veldig spesielt å si så, sier Herren, og så, ja. Ja, hvis det ikke skjer. Ja. Og hvis du også fører deg inn i ting som du skal gjøre da, de profeterer over deg og sier du skal gjøre sånn, og du skal gifte deg med den, og du har jo hørt mye sånt nå. Ja. Og så går alt konkurs. Ja. Hva da? Med nådegava, hvordan brukte du den? Ja. Ikke sant? Ja. Så den skal brukes på en litt spesiell måte da. Så du har litt kontroll på det. Men da blir man jo kanskje nesten litt sånn redd for å søke den gava. Ja, ja, det kan jo bli det, men det er ikke Guds mening det. For vi skulle jo strebe etter åndelige nådegaver. Ja.
Og Gud hadde sagt gjennom profeten Joel at jeg vil utgyde min ånd over alt kjød. Dine sønner og døtre skal tale profetisk ord. Mm. Ja. Deres gamle menn skal ha drømmer og unge menn skal se syner. Så den nådegave, den fungerte de fleste ganger som vi som mennesker blir, etter at mennesker blir døpt i den hellige ånd. Apostelens gjerninger 2 leser vi i 18. verset. Selv over mine treller og trellkvinner vil jeg i de dager utgyde av min ånd, og de skal tale profetiske ord. Og så treller og trellkvinner, vi åndeliggjør jo det mange ganger vi da, men det var jo treller og trellkvinner på den tida der, ja. Som var under kua og dirigert av sine herrer. Ja. Men i Guds menighet så er ingen under kua. Gud under kua er ingen. Og han gir nådegaver til treller og trellkvinner også. Mm. De som er langt nede på rangstigen, Gud tar ikke hensyn til sånne ting. Nei, han gjør ikke forskjell på folk. Nei, og godt er det. Han gjør ikke det. Og det står i alle fall at da Paulus la hendene på dem i Apostlenes gjerninger 19, det var vel i Efesus, da kom den hellige ånd over dem, og de talte med tunger og profetiske ord. Mm. Så veldig ofte så står både tunger og profetiske ord i sammenheng. Det gjør det. Men i forrige program, i forrige bibelstudie, så nevnte du at tungene, det var et tegn for dem vantro. Er ja. Det profetiske også et tegn for dem vantro? Nei, det er motsatt. Men nå, jeg nevnte det her med profetisk tale, at vi skal være varsomme, og vi skal bruke det ettersom vi har tro til, og være sikre på at det vi, når vi sier så, sier Herren, så er det Herren som sier det. Ja. Og derfor så står det i 14. kapittel i Korinterbrevet, søk med iver å få åndelige gaver, særlig å tale profetisk. Så det er jo en viktig nådegave da. Ja. Det er veldig viktig nådegave. Og til det som du spurte om nå, så er faktisk profetisk tale et tegn for de troende. Mm-hmm. Mens tungetale er for de vantro. Akkurat. Men det er ikke bare jeg som sier det. Bibelen sier det. Ja. Det er best at jeg sier det Bibelen sier, så ikke det blir helt misforståelser her. I 1. Korinterbrev 14, 22 og 24 og 25, så er da tungene til et tegn, ikke for de troende, men for de vantro. Mm. Profesien derimot er ikke for de vantro, men for de troende. Ja. Der står det jo rett ut. Ja. Gjorde det? Ja. Men dersom alle tar det profetisk, og det så kommer inn en vantro eller ukyndig, da blir han avslørt av alle og dømt av alle. Og det som er skjult i hans hjerte åpenbares. Så vil han falle på sitt ansikt og tilbe Gud og bekjenne. Gud er sannelig iblant dere. Ja. Så det er jo meningen med det her og her, med å tale profetisk og med å bruke åndelige nådegaver i det hele tatt, så er det at Guds herlighet skal bli åpenbart, og at ting som ligger bare i den åndelige verden skal bli åpenbart for mennesker, så de forstår at her er Gud midt iblant dem. Mm. Ja. Her må jeg bare sette alt mitt eget til side og erkjenne at det er Gud, han er Gud. Mm. Og det var veldig mye brukt i menighetens første tid, denne profetiske tale. Og i 1. Korinterbrev 14, 31-33 så står det, dere kan alle tale profetisk en for en, så alle kan lære noe og bli formant. Og profeters ånder er profeter lydige. For Gud er ikke uordens Gud, men freds Gud. Så det er også en veldig tingen her som blir mistolket av mange. Og jeg har hørt evangelister stå frem og si at ja, alle kan tale profetisk. Mm. Men det er selvfølgelig de som har profetisk tale som kan gjøre det. Mm. Jeg har hørt flere steder der folk sitter og profeterer annen hver gang, og den ene sier til den andre, nå kan du profetere. Sånn fungerer det ikke, og sånn stemmer ikke med Guds ord.
En større respekt for profetisk tale må man ha. Det er helt sikkert. Så jeg skal I alle fall avslutte med et positivt vers når det gjelder profetisk tale. Det at den profetiske talen ikke skal ringaktas. Nei. Den skal ikke bli betegnet som at det bare profetisk tale. Ikke sant? Mm. Men den skal respekteres. Så I 1. Tessalonikerbrev 5:20, det blir avslutningen av denne gangen, ringakt ikke profetisk tale. Nei. Da har vi kommet så langt nå at vi har snakket om tunger, om tydning, profetisk tale, ganske kort undervisning, men allikevel lett forståelig, tror jeg. Ja. Så, og nyttig. Nyttig. Ja. Så neste gang kommer vi inn på en annen gruppe av åndelige nådegaver. Det kan også bli spennende. Det blir det helt sikkert, og det gleder vi oss til. Og da sier vi takk for oss, og på gjensyn.